Når jeg begynte å fotografere for 8 år siden, ble jeg opptatt av det som er nært både geografisk og i forhold til avstand fra kameraet. Kalkområdene der jeg bor gir fin vegetasjon, og blåveisområdene ligger bare noen få hundre meter unna. Hele området ved Vinje er interessant i forhold til planter. En lærer en del om jordsmonnen når en ser etter planter. Hver plante stiller bestemte krav til voksestedet. Noen vokser der det er god jord, andre der det er magrere. Det gjør at det dannes plantesamfunn der planter som stiller likt krav til voksestedet finnes sammen. For eksempel vilk hvitveis, gullstjerne og maigull ofte finnes sammen, for de stiller krav om god jord. Når en tar bilder av planter, kan naturens egen formgivning studeres. Tilpasning til bestøvning er løst på forskjellige vis hos ulike planter. Her ser du gråsved, hvor de hvite blomstene i ringen rundt bare er pynt, mens de egentlige blomstene er de små i midten. I dag kan vi alle ta nærbilder, i og med at moderne telefoner er egnet til dette. Vi lærer en god del om våre nærmeste omgivelser når vi gjør slikt, og det er sunt å lære seg en del om det som er aller nærmest.